En altså en tips til til var var i Orkland Arena mandag og og jeg Jeg at vi har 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 et ganske så godt holdepunkt i den fjerde avdelingen. Der jeg har om nummer 7, El El som som tatt to seier på var, var nå. nå Det så vidt båten sist, men jeg synes innsatsen var allikevel bra. Noterte 15-7-tid da El Casador, og holdt unna foran Maybella, som har en fin avslutning til andre her. I løpet før 12. Så løste El Casador veldig bra fra start. Åpna første fem på ti-åtte. Holdt unna i det løpet også. Er en snau 60 eller 58 på El Casador. Det er nok helt i grenseland, men jeg syns det er en god sjanse. Og det er det sikreste holdepunktet jeg finner for kvelden. Hvis man skal uh, gå på det nest sikreste, så syns jeg vi har et uh, fint, uh, et fint uh, spill i uh, finalen. Nummer tolv Princess Street er en 35 er per nå, var veldig god sist. Uh, Street, Og vinner løpet fra dødens. Det var et, uh, et sterkt løp av, uh, av Princess Street. Og tolvte spor nå, det er ikke noe gull det, men det er jo tre strykninger i, uh, i løpet, så det er ikke spor tolv så gærent allikevel, for... Uh, Princess Street, som jeg syns har en god sjanse i finalen. Som sagt en 35-prosenter i spillet, og disse strykningene gjør jo ting lettere. Hvis man skal gardere her, så syns jeg at man burde hatt på nummer ni Call us Nightmare, som er ganske så lite spilt i, i løpet. Det kunne også vært en underspilt test. Men jeg tror 12 Princess Street har en bra sjanse, og det blir et alternativt holdepunkt for meg i V65-finalen. Et objekt finner jeg i V65-2. Disse hestene var jo ute mot hverandre sist. Riseth Blæsen vant til løpet, men nummer fem Westbol Kayser gjorde et bra løp. Det ble galopp på siste borte langside for Westbol Kayser og Dag Sande og Nilsen. Men hesten kommer veldig bra tilbake etter å ha tapt en del lengder. Og er ikke så langt bak Riseth Blæsen i mål her. Det det uh, er sikker seier for, uh, for Riisepläsen, men uten denne galoppen så tror jeg Karzer hadde vunnet. løpet. hvert fall ser det sånn ut, for Han henter jo masse lengder på Riisepläsen til slutt. og er ikke den lange biten bak i, i mål. Så er et objekt der. Det er en 20-prosenter i spillet. Favoritten til Riisepläsen har 56 av innsatsene på seg. og Det er ikke så mange hester i, i løpet, men uh, jeg syns absolutt at Vest-Polkasir er et objekt og skal være mer i spilt i, hvert fall i forhold til favoritten nummer tre Riset Plesen i dette løpet. Vi går til V65, 5, hvor jeg har funnet en trio. Vurderte også nummer ti Joke Cede som et alternativt holdepunkt i løpet. Joke Cede som var meget bra i løpet nå sist. 16.10. på Vario Orkla Arena. Kommer helt ytterst i banen for Atle Solhus. Og leverer en meget bra avslutning. Tar ned Locomotion. Den blir nummer to, og Magic Tile blir nummer tre. Gode hester, dette. Jokes er det som har en god vinnersjans i V655. Men jeg har lyst til å ha på nummer uh, sju, Sue, som er en del uh, mindre spilt i uh, løpet. enn en den 24 Hun kommer ut etter pause. Har ikke gått uh, løp siden hesten vant i Monté på Varig Orkla Arena 25.07. Så jeg har jeg lyst til å ha med nummer åtte, 'Tears Of The Sun', som uh, har, jeg har vel ikke vunnet den. Vant vel på den siste kjøredagen på Leangen, februar Tears of the Sun, og Gjorde et veldig bra løp i, i det løpet. Slo en såpass god hest som way to go da. Så sju og åtte er motbud til favoritten nummer ti. Vi kan ta en titt på fullstendig oversikt over de alle, alle de seks løpene, titt litt på hvordan, hvordan det ser ut. og vi har har også nummer i i V60 som som slo en såpass god Golden Dream M sist, tok Teten da. Should Juliana Rags er et i det løpet, jeg, synes jeg kommer ut etter litt pause, og ja, mulig at Brekken lyst å Prøve seg litt. Vi får se hvordan det blir. Jeg syns det er et veldig åpent V65-3, som er et løp i varig Orkla Arenas rekruttserie. Det er noe med åtte blekesølver, som er favoritt. Det er bra Men jeg syns nr. 12 Skeieknerten ikke er så veldig mye dårligere, egentlig. Og den er mye mindre spilt, så det kunne også vært et objekt i omgangen. i V65-3. Vi går på her på kanalen klokken 18.00. Bongene må være levert innen 18.55. Lykke til.